Hei! Jeg tenkte jeg skulle lese litt for dere fra den nye boka om reven og grisungen. Vaffelfisken heter den. Vaffelfisken. Reven og grisungen lå i graset utenfor revehiet og kikket i en bok. Det var en fiskebok som reven hadde lånt på biblioteket. Grisungen kunne ikke lese ordentlig, men han likte å se på bildene. «Hva er det for en fisk?» spurte grisungen. «Det er vaffelfisken», sa reven. «Den hører til flyndrefamilien. Du ser at den er litt flat.» Vaffelfisken var rutete og lignet på et hjerte. «Den er sikkert god med syltetøy på», sa grisungen. Hei, hei! Hei! Er det dere? Ja, selvfølgelig er det oss. Ser du ikke det, eller? Hva gjør dere her? Ja, vi har jo bursdag! Vi er 20 år! Ja, nei, altså grisen, det er jo ikke vi som er 20 år. Det er bøkene om oss! Hæ? Ja, det er 20 år siden den første boka om reven og grisungen kom. Den boka der er 20 år, liksom. Den ser jo helt ny ut. Ja, den er ny, for det er den nyeste boka. Vaffelfisken heter den. Oh, du, altså, er det noe med en fisketur? Ja, det er fisketur. Se her. Få se. Nei, se her da! Oi, nei, du, grisen! Se, der er du! Stilig, altså, med det. Oi, der er du! Men du ser litt rar ut. Hva? Nei, jeg ser faktisk ikke rar ut. Jo, det ser jo ut som at håret står sånn rett opp, sånn... Ja, det gjør det. Nei, du, men vi kan ikke stå her og skravle. Vi skal jo forberede bursdagsfest. Ja, det er sånn. Oi, skal dere ha gjester også da, eller? Ja. Hei, du kan få lov til å komme. Han som tegner bilder. Så kommer selvfølgelig kua, dåsemiklene, reddikhaien... Nei! Ikke reddikhaien! Nei vel. Ikke reddikhaien. Men så kommer selvfølgelig fjompenissen Papp. Han er bedt, eller han har bedt seg selv da. Ja. Men du kom igjen der, Even! Oi, ja, unnskyld, ja, nå glemmer jeg meg her. Ha det! Skal vi se. Under bildet av vaffelfisken sto det noen bokstaver. V-G-M-S, stod det. Lurer på hva det betyr, tenkte reven og leste litt til. Ja, V-G-M-S betyr veldig god med syltetøy. Kan du lese, eller? Ja, du! Lærer! Fjompenissen Papp!